Hei, hei, vennene. Og jeg heter Omar, og jeg skal åpne min nye bil. Og den her fjernkontrollbil, den her Batman-sin, og det her heter for Batmobil. Den her er svart og helt kul. Den her er samme som Batman-bilen. Den boksen er også helt svart og litt rød. Den her er for 4 år, eller over 4 år. Den her er 1 av 20. Og den her er fjernkontroll. Den trenger dere sånne 5 celler, for 2 for den remoten, og 3 for bilen. Nå skal jeg åpne den. Holde sånn, ta sånn litt. Man må åpne fra her. Sånn. Den er åpnet en gang. Og bare sånn. Vi har en manual. Sånn her. Og vi har en fjernkontroll her. Vi skal åpne den. Samme som bilen. Sånn. Sånn. Vi skal åpne bare 2 sånne. En for fjernkontroll, og en ned i bilen. Så vi bare starter å åpne. Nå har vi åpnet dem, og vi skal putte celler inn i dem. Nå har jeg puttet alle 5 celler, og jeg skal lukke den fort.